Nein, das ist gar kein Mauer. Normalkomiteen ønsker alle hjertelig velkommen til bekransning av Christian Michelsens grav. Vi synger ett vers av Gud signe Norges land. Elisabeth Marie Jansen Lillebergen, som elevrådsleder på Stortøy skole, velkommen til å holde tale her ved Christian Michelsens grav. Vær så god. Kjære alle sammen, gratulerer med dagen og gratulerer med Grunnlovens 200-årsjubileum. Som alle vet er 17. mai en av de kjekkeste dagene i året, og som barn har jeg alltid kjent på sommerfugle i magen kveld før 17. mai. Gledet meg sånn til festen med pølser, is, ballonger og tog. Rett og slett gledet meg til en skikkelig festdag. Jeg har jo visst at på 17. mai feirer vi at grunnloven ble vedtatt på Eidsvoll, men ikke før i år har jeg satt meg inn i hva grunnloven er, og hva den betyr for oss som bor i Norge. Når man blir eldre, blir denne dagen mer enn fest med pølser og is. Det blir en minnerik og betydningsfull dag. En dag fylt med tilbakeblikk, historie og stemning. Jeg ønsker at vi både kan se på de store og viktige hendelsene som ble gjort, men også se på de som gjorde en ekstra innsats for at disse tingene skjedde. En som gjorde en ekstra innsats for at Norge ble selvstendig, var Christian Michelsen. Det at han fikk folk til å høre og handle var avgjørende i den politiske diskusjonen med unionsoppløsning. Hvis det ikke hadde vært på hans evne til å tale, hadde kanskje ikke Norge blitt løsrevet fra Sverige så tidlig som vi ble. Hardt arbeid og sterkt engasjement er avgjørende for å få en gjennomført viktige saker. Dette var Christian Michelsen et godt eksempel på. Han var den statsministeren Norge trengte de første årene som et selvstendig land. Selv om grunnloven er så viktig for oss i Norge, tror jeg kanskje ikke det er så mange som har lest den og satt seg ordentlig inn i innholdet. Grunnloven sikrer demokratiet i landet vi lever i. Den inneholder viktige bestemmelser om rettssikkerhet, trykkfrihet, trosfrihet og ikke minst ytringsfrihet. Det er lett at vi tar dette som en selvfølge, at det er slik. Men i mange land blir mennesker forfulgt og straffet for sin tro, sine meninger og sine ytringer. Jeg håper at oppmerksomheten rundt 200-årsjubileet gjør at folk reflekterer mer over innholdet i grunnloven og hvilken betydning den har for oss. Grunnloven er 200 år, men har like mye betydning for oss i dag som den hadde for Norge i 1814. Opp gjennom årene har det skjedd endringer i grunnloven som er ment for å tilpasse seg utviklingen i samfunnet. I forbindelse med 200-årsjubileet vedtok Stortinget for 4 dager siden viktige endringer i grunnloven. Der fikk vi nye bestemmelser om barns rettigheter og rett til utdanning. Nå står det i grunnloven at barn har krav på respekt som menneske. De har en rett til å bli hørt i spørsmål som gjelder dem selv. Behandlinger og avgjørelser som berører barn, skal barnets beste være et grunnleggende hensyn. Statens myndigheter skal legge forholdet til rette for barnets utvikling og sikre at barnet får den nødvendige økonomiske, sosiale og helsemessige trygghet de trenger i egen familie. Jeg blir stolt når jeg kan si at Norges grunnlov ikke bare har tatt hensyn til menneskerettigheter, men nå også tar hensyn til barnerettigheter spesielt. Det er utrolig viktig at barn blir hørt, og nå har de endelig fått en rett til det. Så bruk denne dagen til å feire grunnlovsjubileet. Se tilbake på hva grunnloven har betydd, og også hva den kommer til å bety. Takk for meg, og gratulerer med dagen.
17. mai-komiteen for Fana bystrøk vil takke for en flott og innholdsrik tale. Som et minne for denne dagen skal du få boken 1814, Krig, nederlag og frihet. Dette verket er sentralt bidrag i markeringen av 200-årsjubileet på grunnloven vår. Tusen takk for en flott tale. Da synger vi andre verset av Guds signe Norges navn. Velkommen opp på plassen med flagget. Være med på flaggeisingen her på Damlehaugen klokken 8. Det var veldig fint, alle.